få med denne mikrofonen her. Og presentere sønnen min, Tommy Gramme. Og det gledelig at det kommer så mange folk her. Synes det herlig. Vi skal ha flere musikere. Vi har en fyr fra Nittedal som heter Stein Kulseth, som spiller piano. La klokker slå fra byen i fortryllelsens land. La klokker slå fra de gamle tårn over elver og vann. Ring lenge og vel, helt fra morgen til kveld. For bruden har vendt hjem, og tida selv tar farvel. For barnet som blør, når uskyldige dør.